Og de sier de tre beste rådene da, gjennom et livsløp I forhold til dette med hørsel og relasjonen til demens. Ja, da tenker jeg det beste rådet, det vil jo være å ikke få redusert hørsel. Det kan være litt vanskelig, men man kan påvirke det. Hvis du får redusert hørsel, ikke la redusert hørsel være begrensende for hvordan du lever livet ditt. Det tror jeg kanskje det viktigste. Fortsett å møte folk, fortsett å gå på restaurant, fortsett å ha samtaler og prøve meninger med gode venner og oppleve ting. Og hvis man ikke klarer det på grunn av redusert hørsel, så finnes det høreapparat. Så det siste rådet det å oppbevare høreapparatet I øret og ikke I nattbordskuffa. Og så jeg sikker på at nå har vi så mange høreapparat I forskjellige modeller, og teknologien har gått veldig raskt. Så det skal være et høreapparat for hver enkelt av oss. Det har I mange år egentlig nå vært en kjensgjerning at det å få redusert hørsel, det fører med seg andre risikofaktorer for sykdom I livet, da. Blant annet demenssykdom. Og da ser vi at hvis du har redusert hørsel, enten om du har fått det tidlig I livet, eller om du får det midt I livet, eller om du får det sent I livet, så påvirker det valgene du gjør og hvordan du lever livet ditt. Ja. Og så vi jo ute etter å se om det en sammenheng også utover hvordan man har levd livet, eller det en sammenheng direkte mellom hørselssykdommen og demenssykdommen. Og helsepersonell, det viktig at de obs på dette. På hvilken måte kan de ta denne nye kunnskapen I bruk? Ja, jeg tenker at det veldig viktig at man legger merke til redusert hørsel. At man observerer det, at man faktisk erkjenner at det en tilstand. Og når man har gjort det, så bør man også gjøre noe med det. Ikke bare tenke at det her vanlig eller ikke alvorlig. I mange tilfeller så det ikke alvorlig, men samtidig, hvis vi tenker på redusert hørsel hos barn, der vi veldig flinke til å passe på å bruke høreapparat og så videre, mens inntrykket at I høyere alder så man liksom ikke så bekymret over at redusert hørsel negativt for helsa. Da. Mm. Og når det gjelder forebygging, så kan jo også man tenke det I forhold til hørsel og demens? Absolutt. Både det å forebygge redusert hørsel vil gi mindre demens, men I neste omgang da, så må man jo forebygge redusert hørsel, og det kan man jo gjøre på forskjellig vis. Man kan ha regulering av støy I arbeidslivet, for eksempel, på samfunnsnivå, men man kan også være forsiktig med bruk av høy musikk på hodetelefoner. Man kan også få redusert hørsel på rypejakt og konsert. Så det blir en balanse mellom å leve et godt liv, men også samtidig tenke litt på at man har flere år til gode. Da.